Kim, er du klar? Ja, det skal PlayStation kontroll, men så blir det lettere. Ok, er du klar? Er du klar? Jeg tror du må dreppe han. Hvor tar strovet? Åh! Jeg trikkskjøttet han! Jeg trikkskjøttet han! Oh my god! Kønder du? Å, i helvete! Var det noen som så det? Ja. Kan jeg please si at du så det? Holy shit!